Hei! Ja, da fikk vi ikke lest opp alle sammen, men det var Bjarne Breidal på... På et sånt instrument som det står Bluesband... Hva som står der da? Bluesband Honor International. Det var munnspill altså. Velkommen alle sammen til La oss spille UN... Uffa meg! Til UN Squadron del 7 med Anders og Bjarne Breidal. Og... og dette er som sagt del 7 og forhåpentligvis den siste episoden med UN Squadron. Jeg håper det blir en tillegg. Nei, det gjør det ikke, fordi det kommer jeg til å klikke. Og dette her er rett og slett den siste banen, folkens. Nå gjelder det å ha tunga rett i munnen, eller hva, Bjarne? Å, helle måned, dette kommer til å høres helt for fengende ut på opptaket. Så, ja. Det der ser ganske lett ut, det er bare til å skyte, så tar du alt med inn i hullet. Så kommer det noen rett bak deg, du hadde ikke forventet de, Bjarne. Jo, det hadde jeg. Nå må du tease til, altså, en soldat. Det måtte jo være en grunn til at det var så trangt. That's what she said! Du kom meg i forkjøpet der! Men ja, uansett... Jeg prøvde å ta litt pause der, men du reagerte ikke, så da måtte jeg bare... Ja, men jeg må virkelig bare fokusere her. Jeg må bare fokusere her, Bjarne, for dette her er helt... Hvorfor tok du egen slurk der akkurat da? Det er helt... Dette er bare sykt vanskelig. Du ser jo det, dette her går jo... Det går jo fra... Å, fy, det rakka... Nei, der ble jeg truffet for første gang. Å, for meg. Du kommer til å dø. Nei, det... Skal vi vedde om det, Bjarne? Nei. Hvorfor ikke? Er du... Ba-ba-ba-ba-ba-ba, kylling! Hva, det er en kylling? Ja. Ba-ba-ba-ba-ba! Ja, er du en ba-ba-ba-kylling? Bare for at du har lite selvtillit, så betyr det ikke det at jeg er kylling. Jeg bare har mer trua på at du skal klare det enn det du har. Takk for det, men jeg har ikke dårlig selvtillit. Det kan de fleste gå meg god for. Ja, nå har ikke jeg så mye liv igjen, men jeg holder tunga rett i munnen, folkens. Han ser litt kjev ut. Fordi... For du kommer til å klikke. Uten å få hikke. Ja da, så kommer vi til å stikke, og så ser du det i blikket, og så hei, hå, alle sammen, det er kjedelig å vaske deg. Men uansett, jeg vet om en liten hemmelighet. Der ser dere hemmeligheten! Nå er jeg nesten fullt med liv igjen, Anders Breidal. Nei, det er bare litt over halvveis. Du er nærmere halvveis enn fullt. Og jeg vet faktisk om en liten hemmelighet til, folkens. Bare vent og se, så skal jeg vise dere hva det er. Så, ja, ser dere den? Det legger til litt. Ja, det gjør det. Det er liksom dumt det med når du har emulator og tar opp samtidig. Så nå, se. Jeg har fått liv og skjold. Så da skal vi rett og slett slempe mot bossen her alle sammen. Jeg håper alle sammen er klare. Er du klar, Bjarne? Ja, jeg er alltid klar, jeg. Er du klar? Ja, åh, fytter akkurat var ikke den skummel, Bjarne? Egentlig ikke. Jeg tror den skulle være mer skummel, jeg. Ja, men se på den her. Åh, fytte, rakka den da! Nå må du slappe av, ellers så kan du... Du må ikke skyte Anders Breidal. Åh, nei, men seriøs. Hva forventet du av den siste bossen da? Jeg forventer at den skal være større og sterkere og raskere og bedre. Ja, men helle måned da. Se på den fyren her. Han er jo himla... Jeg ser ingen fyr, jeg ser et fly. Ja, men du skal ikke undervurdere han her, altså. Dette her er ikke lett nå, det gjelder bare å holde tunga rett i munnen, altså. Ja, Anders Breidal, han har gjort det. Hva synes du om det, Bjarne? In your face! In your face! Oi, hva er det som skjer her da, folkens? Ekstra boss. Nei, det er ikke ekstra boss. Nå kommer den siste bossen, folkens! Og hva synes du om den her da, Bjarne? Ja, nå knuste du fronten på den. Det virket litt for lett, det. Å, ja, men herregud da, dette. Hva synes du om denne bossen da? Jeg så jo det. Nå begynte det å regne, han tåler ikke regn, og det betyr at det er et dårlig fly. Å, nå må du jekke den ned, altså. Han blir skadet av regn. Det er ikke regn, det der. Det er laserstråler. Det ser ut som regn. Ja, nå må du jekke deg ned, altså. Dette her er litt av en boss. Dette her er som du hadde forventet deg. Ja, nesten i hvert fall. Et enormt skip med masse kanoner og masse kanonkuler.
Det, nå gjelder det virkelig at Anders Bredal holder tunga rett i munnen. Nå mister han en vinge. Ja, og forhåpentligvis så mister han den kanonen der også. Ja, kom igjen! Ja, det var en laser i høye lasering, laser da. Det er en laser i deg, og Anders Bredal gjør det bra. Han har nesten slått bossen. Dette går jo sykt veldig fint og veldig bra. Og nå er... Hvorfor kjører han bare inn i deg? Det er fordi jeg er for en god en pilot. Jeg er bare, som du ser, woohoo! Jeg manøvrerer, og ser, woohoo! Å, fytta rakkan, vi har snart klart det. Vi har snart klart det. In your face, Bjarne! In your face, Bjarne! Hvorfor er det inn i mitt? Hvorfor er det inn i mitt fjeset? Jeg vant! Ja, men hvorfor er det inn i mitt fjeset? Inn i bossen sitt fjes? Ja, men det er fordi du aldri trodde på meg, og... Jeg sa jo at jeg hadde trua på deg. Ja, det var så... Bare på grunn av din kjøltillit var så liten, det. Det var så liten... Det var like mye ironi i den setningen som det er sand i Sahara, så haha. Er det sand i Sahara? Eller er det Sahara i sand? Det er vel sand i Sahara. Kanskje det er begge deler? Kanskje det. Hvorfor skal du alltid være så utrolig filosofisk, din tullebok? Ta deg en chips! Ja, dumt du ikke har dips. Jeg må ikke snakke med mat i munnen. Det er ikke mat, det er potetgull. Ja, en potet er mat. Ja, men det er gull. Og hvis en potet er laget av gull, da er det fortsatt mat, for det er fortsatt en potet. Ja, ja, men... Og du har salt og pepper, og det bruker du ofte på mat. Ja. Ofte på potet også. Oi, nå må du følge med. Hva som skjer nå da? Det er ikke jeg som spiller nå, for å si det sånn. Nei, for da er du jo død. Nå må du jekke deg ned. Dette her er end movie sequel. Nå skal vi få løst alle mysterier og alt. Alle spørsmål vil sikkert bli svart med dette her. Da ser vi Greg Gates, han slåss med... Oi, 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 hva skjer nå, Greg Gates? Å nei, må du ikke dø da? Han kommer til å dø. Ja, men det er ikke Greg Gates sitt skip. Hva er hulestad? Where on earth is Greg? He's still at the enemy base, but his radio is not responding. Åh, døde vi, folkens? Ja. Nei, jeg håper ikke det, altså. Jeg tror jagge meg vi er døde. Nei, vent! Woohoo! Greg er ikke død! Fantastisk, og nå kommer det som en kjempeoverraskelse til dem, tenker jeg meg. Oi, hvem er... Greg! Han er mye større. Vi har tatt en båte faen bak der. Ja, du gjorde vel nok det, Greg. Ja, folkens. Ja, så er det jagge meg ut. Som Anders Bredal og kompani. Det var så lang, hard fight. That's what she said. I can't wait to get home. That's what she said. Goodbye, you and squadron. That's almost what she said. Men ja. Hvorfor skulle du si det da? Goodbye. That's what she said. Ja, ja. Men NSCP, UN Squadron Staff, Planner. Hiyashi, MXM, Yamamoto, Programmer, Yoshito, Leo, Itoi, Masawiki, Imo, Aihori, Noriyu, Kousi, Shohima, Koi, Polisim, Yoshida, Haribo, IMG, ja, uansett, Habibo. Folkens! Habibo? Var det Habibo? Nei, vi må la dem få se alle disse fantastiske personene på Nysuperfantastiske, som har laget dette et så fantastisk spill, eller hva, Bjarne? Ja, du kan vel si det på den måten. Ja, jeg kan si det på mange måter, men jeg valgte å si det på den måten. Ja, men ikke så nærme da, det kommer sikkert til å ødelegge hørselen. Det er derfor jeg spiller så lavt. Ja, men husk at den tar opp ganske mye, det er sånn som stemmen din, den sprenger jo alt sammen. HÅ? Ah, alle måneder har sprengt jo min hørsel også. Ja, ja, men hva kan vi reflektere over dette fantastiske spillet og denne fantastiske serien, Bjarne? Jo, jeg lerte en ting. Hvis du kjører fly, eller du flyr et fly, ja, og du blir skutt ned, ja, så bare får du et nytt fly. Ja, det er jo en god lærepenge til alle dere som enten er piloter, eller som har lyst til å bli en pilot. Det er ikke farlig å bli skutt ned.
Det er som et biestikk, det er for bare Anders farlig Breidahl for noen. Anders Breidahl har blitt skutt ned mange ganger, han lever fortsatt dessverre vis. Jeg har ikke blitt skutt ned så mange ganger, hvorfor må du alltid overdrive og sette meg sånn dårlig lys? Jeg har rundet spillet her nå! Det har du! Ja! Special times to hide naked, hide naked? NU! Jo, bare hyggelige folk fra Capcom! Det er veldig koselig at dere takker meg, Anders Breidahl. Jeg vil gjerne takke dere for at dere har laget et så fantastisk spill som dette her. Kanskje du skal sende deg ut på Facebook-gruppen deres? Jeg vet ikke om de har en Facebook-gruppe. Hvis de hadde hatt det, så hadde de sikkert ikke brydd seg om min kommentar. Eller hva, Bjarne? De burde jo det. Ja, de burde det. Vi er jo tross alt for familien Breidahl. Hvorfor ler du etter den setningen? Jeg ler ikke. Ja, ok. Thanks for playing! You are welcome! Presented by Capcom! Capital Com? Ja, eller... Captain Com? Captain Cub? da, hvis vi noen gang skal bli pornostjerner en av oss, Bjarne, da vet jeg hva vi skal kalle oss. Captain Cub! Skal vi begge hette det? Nei, hvis en av oss blir det, jeg tror ikke begge blir det, Bjarne. Jo, kanskje det. Nei, uff, det tror jeg hadde bare blitt kleint. Men ja, uansett, tusen takk hvis dere har fulgt med. Legg gjerne igjen i en kommentar, det setter jeg og spreder veldig pris på. Habidubidibidubidabidubidab, subrida, og ha det bra, og vi snakkes! Habibo, subrida.